Hei. Som dere ser er vi da i Oslo, hovedstaden. Vi er kjempeklare for å dele masse din is og gi folk bedre pause. Ja, det var kjempegodt. Ja, var det? Ja, det var drivlig godt. Ja. Du bør eksportere. Tusen takk. Tusen takk. Da er vi ferdige med å dele til Iste. Alle er fornøyd, og det var kjempebra. God sommer. God sommer.